Hei. Velkommen til pressemottaket, altså. Kjekt å få spille med en gang. Tog du hit? Ja, så. Rull ned om tiderne, bronsealder. Det spiller Matt Leacock. Det han samme som har laget Pandemic og Forbidden Island, blant annet. Her, spiller her. Dette veldig annerledes enn de andre. Det ikke samarbeidsspill for det første. Og det fra 1-4 spillere. Det ca. 8+, i alder. Og så tar det halvtime til regatera å spille gjennom det, avhengig av hvor mye tenking du har, hvor mange spillere du er. Her finner vi masse pegs som du bruker. Regel, på skive. På veldig få sider. Noen få ark, kan du si. Det er for nok til mange spill. Pennene følger ikke med, så det må skaffe selv. Og så er det 4 sånne i godt tre og flotte symboler. Og en drøss med 3 terninger, faktisk. Med inngravert symboler. Det spillet her, det ligner kanskje mest på Jax igjen enn noe annet. Dette er da spillebrettet ditt. Du skal fylle ut informasjonen her så godt du kan, til beste evne, og gjøre det bedre enn alle spillere. På høyre side her så ser du hvordan du spiller, de effektene symbolene gir, og alle andre ting. Til slutt så skårer du poeng utifra de kriteriene her, og så skriver du inn og totalen da. Så det er ikke noe tematisk sett her, annet enn at det er veldig abstrakt spill, hvor du har disse egenskapene her, og kan motvirke andre ting som skjer med disse terningene her. I tillegg på toppen så ser du byer som du har. En by er en terning. Så 3 stykker de allerede krysser av. Så du begynner med 3 terninger, og så kan du øke opp til 7 terninger på din tur. Spillet er ferdig når det kollektivt har gjort alle disse underverkene. Og så hvis det 2-3 spillere, så lar du være å bruke 3 av de faktisk. Eller når en spiller har klart å krysse av 5 her oppe. Da slutter spillet også. Så da var det bare å vise en runde, så begynner vi med navnet på spillere. Og så triller jeg 3 treninger. Jeg har 3 kast på meg, og jeg kan trille om alle treningene jeg vil, så lenge det ikke er hovedskala på. Og som det, mat er veldig viktig. Du må alltid mate byene dine. Og så er det greit med arbeidere, for da får du nye treninger, og du kan fylle underverker. Og du trenger også forskning for å utvikle samfunnet ditt. Så du trenger egentlig alt her, men det viktigste er mat. Hvordan holder du rede på hvor mye mat du har? Jo, det var det brettene jeg viste deg sa. De her. Alle spillere begynner med 0 av alt her, og 3 mat. Så du har trær, du har stein, du har leire, du har teppe, og du har spydspisser. Det er det du kan samle på. I det eksempelet her da, som jeg hadde nå, så fikk jeg da 3 mat, og 2 mat eller 2 arbeidere, og 1 i utvikling. Jeg kan trille om alle disse her om igjen, hvis jeg vil. Inntil 2 ganger, så lenge jeg ikke får hodeskalle. Hodeskalle, det er negativt, for det skaper da dumme ting for deg selv. Hvis du ikke får 2 hodeskaller, da får, nei, 3 hodeskaller, da får alle andre minuspoeng, og ikke det. Men det er en risiko. Men det som er greit med hodeskalle, da får du 2 leirekoder, ser du, som trøst på såret. Eller plaster på såret. Her, da har vi da 5 mat. Men du ser, jeg begynner allerede med 3, så jeg har nok til å mate mine 3 startbyer. Så jeg tror jeg skal beholde arbeiderne, og jeg skal prøve å få arbeider denne gangen her. Da fikk jeg nesten samme omgjøren, men da har vi 4 arbeidere for arbeider. Oi, se det. Nå kan jeg veksle som jeg vil. Jeg kan ta 6 arbeidere, eller 6 mat, eller ja, blablabla som jeg vil. Men, 3 kaster over. Jeg velger å ta 6 arbeidere. Men ser du her, hver firkant i disse kolonnene her, det er plass til en arbeider. Så jeg kan krysse av for eksempel 1, 2, 3 arbeidere. Da har jeg 1 til terning neste gang. Og så kan jeg kanskje begynne på å fylle underverkene mine, eller kan gå videre på neste her. Men den blir ikke full, for det er 4 der, så jeg trenger å sy og bedre det. Jeg kan for eksempel begynne på et stort underverk, for eksempel litt med pyramiden. Det har vært 1, 2, 3 bedre til overs. Hvis jeg er førstemann til å bli fullført på pyramiden, så får jeg 12 poeng. Hvis jeg blir andremann, så får jeg 6 poeng, og etter det så er det ikke noen poeng å hente. Sånn er det for alle underverkene her. Så ser du nederst, hvis jeg får hodeskalle, ulykker, så er det minuspoeng. Så de krysser av her nede. Så jo flere krysser har jeg her nede, jo mer minuspoeng får jeg. Men hodeskaller kan også endres på ved tanke på hvilke utviklinger du har. Da kan du krysse underveis her.
Utvikling betaler i form av gods. Det jeg glemte å gjøre da, det var å mate byen mine. Jeg trenger ikke mate den nyeste byen min, for den var ikke der jeg står, men de tre første må mate. Da betaler jeg tre mat. Null. Enkelt veit. Hvis jeg har for lite mat, så går det på minuspoeng her nede. Men det går en ny runde. Jeg har nå fire terninger på, og jeg skal prøve å få tak i litt utvikling. Da triller vi. Oi, ja. Masse utvikling i alle fall. Jeg kan ikke trille om de to terningene der, for det er hodeskallet. Så forløpig har jeg tørke hos meg. Det er ikke så veldig bra. Mat trenger jeg også, men vi prøver like mye. Tre hodeskaller. Veldig bra for min del, for det betyr at alle andre får minuspoeng. Jeg vil nå få minuspoeng for antall byer, ikke mater. Så jeg kan jo prøve å få en mat på den, men jeg kan også risikere å få hodeskallet. Det er veldig dårlig. Prøver. Ja, jeg fikk det samme igjen. Ok, jeg må mate byer mine. Jeg har ikke mat. Jeg har fire byer å mate. Det betyr 4 minuspoeng. Men jeg fikk veldig... Ja, det er en mager trøst at alle andre spillere får 3 minuspoeng. Fikk veldig mye utforskning. 2, 4, 6, 7 stykk. Så det, den delegerer på den måten her. Jeg begynner nederst med den. 1, 2, 3, 4, 5. Og så går den ned igjen. 6, 7. Mat er en egen kolonne. Den kan ikke blandes inn. Nå ser du her, 3, 6, 10, 15, 21. Så jo høyere den går opp, jo mer verdifull blir den. Det er ikke bare 1 og 1 her. Neste nivå er enda mer verdifull. Og helt på toppen her så ser du 15, 30, 50. Den dobler jo verdi. Fremover her, 3 dobler, dobler og halver. Ja, du skjønner poenget. Nå kan jeg bruke de her overene, bare summere tallene her, til å kjøpe med utvikling. Prisen står her. Poengene på slutten er her. Og effekten de gir står der. Så nå kan jeg veksle, jeg kan ikke veksle, men jeg kan bruke ressurser her, som mennesker. Hvis jeg har lyst på 10 poeng, så kan jeg bruke 5 pluss 6, 11. Sånn. Da har jeg brukt 11 poeng for å skaffe meg 10, så det er kanskje overbruke. Men det kan være lønnsomt i lengden hvis jeg skal prøve å få disse her videre. Jeg kan også selvfølgelig gjøre sånn. 4 pluss 6, 10. Det er jo kanskje bedre. Ok, da kjøpte jeg meg irrigation. Sånn. Så hvis jeg nå får 2 hodeskaller i slutten av runden min, så har ikke det heller noe effekt. Så 1 hodeskaller, ingen problem. 2 hodeskaller, ingen problem. Så det er en fin måte å unngå å få skade der. I tillegg så kan du få utvikling som forhindrer deg å få skade, eller få minuspoeng hvis en annen spiller får 3 hodeskaller, noe som jeg nettopp gjorde i sted. Jeg kan få utvikling som gjør at hver gang jeg øker den steinpeggen et tak, så går den enda et tak. Veldig bra å ha. For hver gang jeg får en arbeider på en terning, så får jeg en ekstra arbeider på den terningen. Så den er 3 arbeider i stedet for 2. Veldig bra det også. Eller tilsvarende med mat. Mange måter å endre resultat på terningen på. Men, alt i alt, dette er litt mer avansert Yahtzee enn du er vant med. Jeg liker dette mye bedre enn Yahtzee. Det er ikke noe problem å tviltenke på det. Men det er litt vanskeligere å forklare. I hodeskallen, det er jo fin start det, siden jeg allerede har nok teknologi en gang. Det er litt mat. Roll for the ages. Det, som sagt i videoen, så er dette her et mer sånn Yahtzee-aktig spill. Du skal trille terninger til beste evne, og så skal du fylle ut disse skjemaene etter hvert da. Akkurat som i vanlig Yahtzee. Forskjellen da, det er at det er jo ikke bare å fylle ut fra toppen til bunnen, eller velge vake, sånn at 3 liker det den, og 4 liker den. Her må du rett og slett velge. Her har du da 6 ressurser, da har du å fylle ut det skjemaet her. Eller skjema. Men, når du får arbeidere, så kan du egentlig krysse av hvor som helst. Og det synes jeg, det er det jeg liker med dette her kontra Yahtzee da. Jo, det er mye flaks med treningene, selvfølgelig. Det er jo treningsspill. Men her har du da, du føler på en måte at du har kontroll over handlingene dine med det du gjør. Terningene er jo for så vidt veldig kule da, i 3, sånn at det på en måte virker litt sånn gammeldags. Og det synes jeg passer med temaet da. Så utseendet, perfekt. Ingenting å si på det. Spillbarheten, den er helt ok. Det er ikke et superspill, men hvis valget mellom Yahtzee og dette, så vet du at det her kommer til å vinne med en gang. Det problemet er at det tar litt større eske da, enn Yahtzee, og det er ikke så lett å bare tegne opp et ark med disse tingene her, sånn på sparket, og lage et skjema for disse terningene. Det er ikke så enkelt, så du må på en måte ha med spillet.
Jastis kan du bare ta med overalt, og det er lett å få tak i, men ja, dette er mye bedre. Mye bedre enn det andre som jeg har nevnt noen ganger nå. Så, Roll Through the Ages. Det andre ting som jeg liker med det, det er at du kan spille alene. Ikke som samarbeidsspill, men altså, rett og slett for å oppnå et visst mål. Du har jo en sånn poengsum på slutten her, som du kan prøve å slå. Så hvis du får bedre poeng senere, så har du kanskje gjort en taktikk som gjør det lettere for deg å vinne. Eller hvis du får dårlig, så vet du at du har gjort noe galt. Og så er det selvfølgelig litt flaks. Men jeg synes det er et fint lite spill. Med veldig enkle regler å få med seg. Det er bare sånn to sider på sånn her ark. Og faktisk er det, det her er bare sånn oversikt over det du egentlig finner på arket også. Bare litt mer detaljer her med hva som er lov og ikke lov. Så, det er en liten anbefaling for meg. Og spillet tar liten plass, og reisevennlig, og veldig fint, vakkert spill. Så jeg håper jeg ser igjen i neste episode av Brettspill med Takras, og så får jeg rulle meg videre i gresset til neste episode. Vi snakkes!